Jeg er altså Jon Halvor Midtmogle, jeg er ordfører i Øyer kommune, synst i Gudbrandsdalen og delt av Lillehammer-regionen. Der dere ser et bilde av kommunen min da. Dette her står vi omtrent midt i kommunen og oppe på en bergnabb og ser sørover. Gudbrandsdalslågen renner i midten her, og Dovrebanen går på vestsida og E6 på østsida, så vi er godt utstyrt med nasjonal infrastruktur. Og dere ser en landbruksbygd med lange tradisjoner. I horisonten der så ser vi noe som jeg skal snakke mye om i dag. Her er et pil her, der. Her er Hafjell, som dere sikkert har hørt om. Når vi snakker om hytter, så er Hafjell ganske aktuell om dagen. Eller den har vært der faktisk ganske lenge. Si litt om Øyer først. Altså, dette her er vel Øyer slik vi øyværingene ser det. De som kommer åt oss som turister eller hyttebeboere, de har kanskje dette målet. Vi skryter på oss å ha verdens beste langrennsløper. Og vi har en alpindestinasjon som blir stadig større. Vi har nå 300 000 besøkende i året, og de har mål om å øke til det dobbelte, 600 000. Så vi er ikke store på bare store på hytter, men vi er også store på reiseliv. Litt mer om oss. Vi er 5000 hver så innbyggere, og det har vi vært i ganske mange år. Og vi er den eneste kommunen nord for Lillehammer som klarer å helle på befolkningen vår. Dere ser på befolkningsstrukturen at den er litt liksom landet ellers, eller innlandet ellers, at vi sliter litt med å få fødselstallene opp, men hos oss så er det ikke så eller verst. Vi har eldrebølge, men vi har fortsatt ganske bra med påfyll fra de yngre årskull. Denne her statistikken er vel 2020. Jeg sjekket tallene før jeg kom, og det er omtrent det samme. Det er sånn pluss minus 20. Nå har vi driver litt med å legge under oss areal mot Lillehammer, så vi har akkurat fått 12 nye innbyggere der med å flytte av kommunegrensa. Med god hjelp til kommunaldepartementet, og ikke så god hjelp til Lillehammer-ordføreren, men den også. Vi var litt uvenner for det. Næringsstrukturen vår. Det er de fleste jobber innenfor varehandel, hotell og restaurant. Så vi er altså en stor reiselivskommune borti. Jordbruk, skogbruk, fiske er borti mye mindre de siste årene. Vi har et industrimiljø faktisk, Tine på 13, som er en stor arbeidsplass. Vi har også noen andre industribedrifter som vi prøver å hegne godt om. Men det er jo denne her som er størst. Her ligger jo også bygg og anlegg, som også sysselsetter mange innenfor reiseliv og hytter. Så det er en veldig tung bransje i Øyer kommune. På jordbrukssida så er det nå i år så er det 140 som søker jordbrukstilskudd. Og halvparten av de 140 er kjøtt og sau, som jeg skal komme litt tilbake til. Altså, Øyer er en stor beitekommune. Ja. Jeg kommer ikke bare til å snakke om økonomisk verdi. Jeg skal si litt om verdi generelt. Fordi at det er noe vi står oppi. Vi driver nå og reviderer kommunedelplanen for Øyer sør, som handler om Hafjell, som handler om Øyer sentrum. Og den skal på høring nå i juni.
Så vi midt oppe i noen mange politiske dilemmaer om hvordan Øyer skal være i fremtiden, og vi skal satse på, og skal vi ta vare på. Og konferansen hette jo Fjellets verdi, så da måtte ta med noen tal da, fra Øyer. Og historisk så har Øyerfjellet hatt enorm verdi. Altså halvparten til arealet vårt er på fjellet. Det ligger høgste toppen i, eller toppen, Haugen kanskje, for dere som fra Valdres, i Øyer er på 1204 meter. Så det jo ikke noe, nei, ikke sant? Men vi har da veldig mye areal som er dyrkbart, og som er brukt til beite. Så det har hatt enorm verdi. Og det var jo i kamp om ressursene før Øyer. Det var jo fedrifter inn i Ørefjellet, kjøpte opp fe, og drev dem da gjennom Ørefjellet, blant annet, til stor frustrasjon til dem som drev setring. Ja, og Ørefjellet for øyværingen, det har mye med identitet å gjøre. Vi hadde jo en kommunesammenslåingsdiskusjon for 6 år siden. Og Øyerfjellet og tilgangen til Øyerfjellets ressurser og de som eksklusive rettighetene som øyværingen har, jeg tør å påstå at dømme seg selv var nok til å velte hele prosessen. Fordi det der å kunne få lov å ha båt og sette av gåen på et vatten i Ørefjellet, det er noe som tilhører øyværingen, og det skal ikke andre få lov til. Men det er jo vi ser jo en endring der da, det er jo dem som, de yngre er jo ikke så opptatt av det kanskje, men min generasjon over er veldig opptatt av det. Men det må vi ta hensyn til. Dette handler om identitet, dette handler om historie. Som dere ser, i dag så har vi altså 6700 sau og lam på beite. Det uttaket til beite, det er beregnet i ny beitebruksplan til 13 millioner kroner. Vi har 7 seter i drift, litt opp og ned. Det er ikke så veldig mange, men vi har 7. Fôrproduksjon på fjellet, det utgjør ca. 21 millioner i året. Og så må vi ikke glemme at Øyerfjellet har hatt reiseliv før også, før Hafjell. Hørnsjøen Høyfjellshotell var Norges største på 1970-tallet. Vi hadde Pellestova som ble etablert i rett etter krigen, som også har hatt mange gjester. Så vi har også en tradisjon om å dele fjellet med andre. Men altså, Øyerfjellet, det betyr mye for øyværingen. Dette her også å gjøre seg en biltur så fort bomveggene åpner, det er som noe mange gleder seg åt. Det forteller noe om den betydningen det har. Sleks, ja, nå trykte jeg der og ikke der. Som sagt, dette er Øyerfjellet for mange øyværinger. Og nå, og så er det også slik at ja, i 94 så skjedde det noe. Jeg sa jo at vi hadde delt Øyerfjellet med andre før, men OL i 94 var en enorm impuls inn i reiselivet i kommunen. Og Hafjell som destinasjon. Og vi satsa utrolig mye. Det ble logo masterplaner, som kommunedelplanen, den som vi sitter på nå, er bygd på, som vi faktisk bygger ut etter den dag i dag. Men OL i 94, kjempeviktig, og måten OL-anlegget Hafjell ble til vare på etter OL, er også ganske utrolig i forhold til andre OL-anlegg. Kommunen bruker ikke en krone på det her. De driver selv, og de driver med overskudd, i motsetning til på Lillehammer, blant annet, ikke sant? Der kommunen må inn og yte store tilskudd for å opprette hele driften.
mens dette her går til seg selv. Ja, som sagt, lange tradisjoner med reiseliv. I dag har vi 2000 boliger i Øyer, og vi har passert 3500 hytter. Planreserven i den kommuneplanen som vi skal revidere, den ligger på 2500-ish, litt ettersom hvordan den ser det. Og folk begynner å tenke at ja, men nå må det være nok snart. Og for 3 år siden, når jeg ble ordfører, så var det mange, altså mitt parti gikk på valg til å si at nå må vi snu utviklingen mot, eller vi skal ikke slutte å bygge hytter, men vi skal ikke bygge så mange, vi skal begynne å gjøre andre ting. Men hvis vi nå i ny kommuneplan ikke legger ned eneste ny tomt, så har vi fortsatt mye å gå på. Og det bygges altså ja, 150-200 hytter i året. Så her er det over 10 år med utbygging som vi har, uansett hva vi gjør. Og der må vi, altså dette må vi forberede oss på. Hafjell og Øyer har jo vært en stort sett ren alpindestinasjon. Nå satses det mye på langrenn. Det er bygd en fantastisk ny skistadion, som har allerede store arrangementer. Men det gjør også at folk bruker langrennsskiene innover fjellet. For Hafjell var egentlig ikke en del til Øyerfjellet. Så slik sett så har den utviklingen der vært uproblematisk i forhold til fjellet. Fjellet har vært skjermet, men med den utviklingen innenfor langrenn og sykkel, som nå er et av de strategiske virkemidlene Alpinco bruker for å øke til 600 000 gjester, så vil de jo fylle sommer og fylle skuldersesonger. Da er sykkel svaret. Og i Ørefjellet har vi utrolig mye veier. Kjempefint å sykle. Men da må vi bestemme oss for, får vi det til, og skal de være hen? Er det noen stand vi skal stenge for ferdsel? Og så videre. Vi har 4 større hoteller i dag. Vi har også en lekeland i Øyer sentrum. Vi har Hundefossen på andre siden, som har også 300 000 besøkende i året, som fyller opp hotellene våre om sommeren. Så vi er i dag både en vinter- og en sommerdestinasjon. Og vi har mange arrangementer. Og Lillehammer-regionen har mål om seg om å bli større og bære på arrangement, så det er en satsingsstrategi for oss. Og så skal jeg si litt mer spesielt om fritidsboliger og verdiskaping, fordi det er jo for Øyer vi ser på fritidsboligen og den utbyggingen som skjer i Hafjell som en del til reiselivsdestinasjon. Og det er liksom målet med en ny kommuneplan. Og den befolkningen vi har der som grunnlag for både kulturtilbud og handelstilbud og kollektivtilbud, som også øyværingen kan få brukt for. Fritidsboligeieren, han gir jo arbeidsplasser ved at bygging av hytter, den gir grunneierne inntekter. Det er mange gårdbrukere i Øyer som har ytt godt og kunne investert bra i sine gårder på grunn av at de har kunnet selge tomter. Vi har et servicenivå i kommunen vår som er mye høyere enn vi hadde hatt hvis vi hadde bare vært i øyværingen. Når det gjelder infrastruktur, så er det jo slik at Norsk Vann har jo nå gått ut med og sagt at norske kommuner trenger investeringer rundt 30 milliarder for å ta etterslepet på vann- og avløpsanleggene sine. Vi trenger ikke det. Vi er ganske oppdatert på det, og det er jo takket være fritidsinnbyggeren. Her bygger utbyggerne vann- og avløpsanlegg, kommunen takt over. Og vi får flere til å dele på utgiftene. Så tok jeg meg noen eksempler. Gudbrandsdal Energi er jo kraftselskapet vårt, der Øyer kommune eier sammen med Ringbu, Nordfron og Sørfron. Vi har 22 000 abonnementer i dag. Halvparten av dem er fritidsboliger. Da kan jeg si at halvparten av dem som jobber i Gudbrandsdal Energi,
De der på grunn av at vi har så mange hytter. Sommer Glør, som er interkommunale renovasjonsselskapet, som er Lillehammer, Gausdal og Øyer. Cirka 8000 hytter. De har stadig mer å gjøre om å ansette flere fordi at vi har utbygging. Så det er klart at det her det genererer aktivitet, det genererer arbeidsplasser og etter hvert bosetting, håper vi. Eller vi mener jo det at det er jo grunnen til at Øyer klarer å helle på den befolkningen vi har. Plankontoret vårt er jo større enn det hadde vært hvis det bare hadde vært vi øyværingene som hadde vært der. Så, og vi har vært veldig tidlig ute med utbyggingsavtaler. Vi var pionerer på det. Vi har en del å gå på når det gjelder innhold og mye vi tak inn per tomt. I dag er det 30 000 per tomt som går inn i kommunekassa for å dekke felles gode finansiering. Det kan være gang- og sykkelveger, det kan være kryss, sentrumsforskjønning og så videre. Så der skal vi gå gjennom nå, men vi mener vi er litt for lite. Men det er klart, dette der er jo med på å bidra inn i fellesskapet. Og så har vi skatteinntekter. For dem som jobber i den bransjen her. Og så har vi jo eiendomsskatt. Vi tar inn ca. 30 millioner eiendomsskatt i Øyer. Over halvparten av det kommer jo ifra fritidsboligene. Så det snakkes jo mye om på en måte arealbeslag, om forstyrrelser og om klima og så videre. At hytter blir snakket ned i den retning, men man må på en måte da ta med seg hele bildet. Så dette her er også en del av bildet, og så er spørsmålet, liksom, skal vi eksistere i fremtiden, eller skal vi ikke? Mye skal vi verne, og mye skal vi ta vare på, og mye tåler vi? Så det er nettopp de her diskusjonene som vi er oppe i nå med en ny kommunereplan. Vi har noen politiske mål satt for en plan. Vi har sagt at klima skal stå i høgsetet. Så der har vi utfordret plankontoret vårt på å komme med bestemmelser som gjør at klima blir varetid på en annen måte enn i dag. Tør vi for eksempel å kreve at hytter som bygges heretter skal være klimaneutrale? Den utfordringen for Narve. Når er det du kan bygge den første klimaneutrale hytta? Ikke sant? Men jeg mener at det er jo litt av den offentlige oppgaven å pushe litt utbyggerne. Vi må sette krav, vi må stille krav. Men det må jo være realistisk. Vi vil ha helårsdrift. Vi har, som jeg sa, både sommer og vinter er bra i Øyer. Men skuldersesongene er dårlig. Det gjør at vi har veldig mange deltidsansatte i kommunen. Og vi mener at hvis vi får til mer helårsdrift, får vi flere helårsarbeidsplasser. Og så får vi kanskje gjort noe med en av de store utfordringene vi har, som er barnefattigdom. Der skårer vi veldig dårlig. Og det kan jo være en årsak med at vi har mye deltidsansatte. Varme kelle senger, altså utleiesenger kontra hyttesenger, der dette er jo en diskusjon med oss, altså hvordan skal vi regulere, hvordan skal vi, og dette her med delingsøkonomi, og at du kan bygge hytte som næringseiendom, og så kan du bruke henne selv, og så kan du leie henne ut i enkelte deler til året, eller du må leie ut. Og dette er jo vanskelig å kontrollere og vanskelig å få noe ordnings på. Men det som vi tar et skritt tilbake, og så løfter vi oss litt, og så sier vi at hvordan kan vi benytte den hytte, eller den boligmassen, hyttemassen som finnes i dag, på en mye bedre måte. Kan vi jobbe for, eller oppfordre, gjør det veldig lett da, for dem som eier fritidsboliger å leie ut. Så det er et mål, og det er også målet i tråd med klimamålene våre, som mener at vi, i stedet for å bygge mange nye, så må vi bruke den boligmassen vi har, og sengene må brukes oftere enn i dag. Også er å satse på aktivitet. Hvis vi skal ha arbeidsplasser, så må vi logge tilbud som da
både reiselivet og hyttebeboeren etterspør. Vi driver nå med et stort prosjekt i midt i sentrum. Vi får se om det blir realisert, men det i hvert fall meg på god vei å bygge et arenabygg og et e-sportsenter. For å supplere på en måte det tilbudet vi har i dag. Det er veldig spennende det som skjer der. Jeg har lært utrolig mye om e-sport. Og fått veldig mye kjeft og veldig mye rose. Jeg var månedens gjest på helsehuset hos oss. Og da fikk jeg passe påskrevet med den her e-sporten. Om skyting og ja. Men så var jeg i 3. klasse på en til barneskolen våre, så da var det jo full jubel. Så det det er noen generasjonskløft her. Ja, vi var tidlig ute, eller skal ja, snakke litt om mobilitet. Vi har et stort prosjekt som heter M3 Øyer, som vi ble sponset av Klima- og Miljødepartementet. Ferdig med fase 1 og fase 2, nå skal vi inn i fase 3, og det er det som er bildet av her. Det er egentlig et mobilitetsprosjekt som går ut på at vi erkjenner at skal Alpinco øke med 300 000, skal vi bygge uansett 2000 nye hytter, så må vi håndtere infrastrukturen. Hvordan skal vi få flyttet disse folkene? Hafjell har utviklet seg etter gamle seterveger. Er oppe i den ene, så må hun ned til senter og oppe i den andre. Og det er sikkert noen Oslofolk her, men de kan jo ikke kjøre bil om vinteren heller. Så kommer den snøgedert, og så skal du på fjellet, så setter du i bilen, og så du kommer ikke opp, og så er det kork. Så dette må vi få gjort noe med. Så det er 16 delprosjekter som går på grønn mobilitetsinfrastruktur i Hafjell og Hunnefossen. Og liksom det mest hårete målet her, det er å få knyttet ihop, så sa du, kommunene og destinasjonene med en gondol over Lågen. Og samtidig så har vi en knutepunktsutviklingsstrategi i Hafjell, slik at vi skal vi få liksom, dette her til å fungere, så må vi bygge ut tett i knutepunkt. Så når det kommer innspill liksom, utenfor her, så er vi ikke så veldig positive til å ta det inn, vil jeg tro. Det er i hvert fall det vi har sagt politisk, at vi skal konsentrere utbyggingen om noen knutepunkt, for nettopp for å få lette den muligheten for å få de her mobilitetstjenestene til å gå, for du må jo ha folk til å betale for dem også, og da må det være ganske mange på sommerplassen. Skal investeringene lønne seg? Og her har vi kontakt med et australsk firma som heter Holmes, som utvikler et veldig spennende system, en gondolsystem som heter Vosh, som er utrolig fleksibelt og forholdsvis billig å bygge, og som du da kan bruke ikke bare å komme her over Lågen, men vi har jo alpintrasser også, så vi burde å komme seg på tvers i destinasjonen er nesten håpløst på ski, på langrenn ski, for da kommer det plutselig en alpinist og dundrer forbi, så får vi løftet dem over, så er det kanskje løsningen. Det er i hvert fall utrolig spennende. Ja, vi var veldig tidlig ute med å sette utbyggingsgrense. Vi skal ikke ha hytter innenfor i bestemt grense. Så jeg kan jo si at det er jo en ting å sette grenser, det er jo fint det, men så spørs jo hvor mange vi mye vil putte ned, for du får jo ferdselspress uansett innover. Så dette her om mange er plass til, det er hvordan skal vi få svar på det? Det lurer jeg på. Samarbeid er et stikkord i utviklingen av destinasjonen videre, fordi at vi har ikke slik motsetning til Trysil, som har en stor destinasjonsutvikler, så har vi flere store som må samarbeide godt og være enige om utviklingen, sammen med kommunen. Og så er det der med lokalbefolkningen. Hvordan får vi... Ja, altså det er mange meninger om hyttebeboeren i Øyer. Og det er nok litt etter hvor mye du er involvert, og mange du kjenner, og mye du har hatt nytt godt av den utviklingen vi har hatt. Men det er klart, dette er en utfordring. Siste arket mitt. Og den utfordringen, den ligger i dette her med at det paradigmeskiftet som jeg snakket om helt innledningsvis, at vi er en landbrukskommune, eller var en landbrukskommune. Vi er en reiselivskommune. Nå er vi mer og mer en reiselivskommune. Så de som er på alder med meg og eldre, de bor i landbrukskommunen, og synes dessverre hyttene som bygges nå er alt for tett og alt for stygt.
mens skal du utvikle, altså skal du utvikle reiselivet, så det den veien du må gå. Du må bygge tett, og det jo også i tråd med nasjonale føringer. Så vi bygger jo ikke hytter, som etter de store utbyggerne våre sier, han bygger landsbyer. Så det noe med utgangspunktet her. Hyttebygger, hyttebeboere og deltidsinnbygger, dette merker vi jo veldig. Jo lengre folk har hytte hos oss, jo mer oppfører de seg som oss, og de blir bedre kjent i Øyrefjellet, og vi treffer dem oftere på plasser som vi mener våre. Og så blir vi litt irriterte. Jeg skjønner det godt. Så liksom, og så oppfører de seg som oss, og vi har konflikter med beitebrukere stadig oftere nå. Og dette med hytter er jo definert i den nye beitebruksplanen i Øyer, nå som en av de to største utfordringene for beitebrukerne i Øyer. Og det går ikke på mengden mat, for det mer enn nok mat. For vi har jo hatt mye mer beitedyr før, men det går dette på fortrengning og forstyrrelser. Går vi i sauskankinga med en flokk, så hvis det kommer inn fra bygda, så legger den seg bak, og så venter den til å få den inn på kvea. Mens en som ikke er vant til det, han bare kjører igjennom og synes det er veldig morsomt å se på alle sauene som løper. Liksom. Så det er noe med, og det er skåp og irritasjon, og spesielt da hvis du ikke har tjent penger på hyttebygginga, og naboen har gjort det. Men så dette her med polarisering, og altså, vi er altså veldig opptatt av at sentrum skal bestå, for nettopp at der skal handelen foregå, hovedhandelen, nettopp for å ikke også føre til en økt polarisering. Og så har vi dette med helsetjenester. Andre kommuner som ikke er reiselivskommuner eller hyttekommuner, kan nedbemanne helsetjenestene sine i ferie og fritid. Vi må oppbemanne. Og de kommer til oss og venter med å bestille lege, for at de vet at det er lettere å skaffe seg lege hos oss. Så dette der er noe med den fordelingen av inntekter som Tor snakket på innledningsvis. Vi driver parallelt med kommunedelplan, med en sti og løpeplan. Vi er nødt til å kanalisere ferdselen. Vi har kommet dit nå at det er enkelte områder i Øyer som vi diskuterer om vi må ta, altså vi må ikke gå ned og jakte lenger. På grunn av at det er så mye folk der. Så vi er nødt til å finne ut hvor er det vi skal ha dem. Ja, jeg skal gå inn for landinget. Det er liksom mantra, eller vi skal si for noe, det viktigste for oss i denne kommuneplansaken som vi driver med nå, og se hvordan vi planlegger Øyersamfunnet for fremtiden, det må være det at vi må tenke altså, hvorfor skal vi ha det mot oss? Hvorfor ber vi på oss gjester? Hvorfor skal turisten komme? Hvorfor skal hyttebeboeren kjøpe hytte til oss? Jo, for at den skal gjøre Øyer til et bedre samfunn. Og hva skal vi da gjøre? Hvordan skal utbyggingen bygge opp under Øyer som samfunn? Det er et viktig spørsmål. Jeg mener, der må ligge til grunn, og så må vi da, før vi har kommet så langt, må vi finne ut hva er det som er viktig for øyværingen, og hva er det som er viktig for oss å ivareta. Ja. Da tror jeg takker for meg, dere. Takk for kloke ord, Jon Halvor. Du sier at du har jo en betydelig gevinst av dette her i fornyet infrastruktur, fellesgoder, 30 millioner i skatteinntekter. Samtidig så sier du at du nå legger til rette for 2500 nye hytter, men hvis en skal følge Tor Arnesens inntenkning, da, så er det jo ikke de 2500 nye hytter du sannsynligvis vil tjene veldig store penger på. Det er jo den andre sektoren, rehabilitering, påbygging til eksisterende hytter. Det står jo mange gamle hytter der også. Der er gevinsten kanskje aller mest for de kommunene. Vil ikke det enkleste svaret være å begrense denne her store takten på de nybygde hyttene, og heller konsentreres om den andre industrien, og så også dempe konflikten med beiteinteressen som du selv peker på. Det er mange svar på. For det første, de 2000 hyttene som ligger inne, de ligger inne i eksisterende plan, og de er jo en del av en større utbygging, der det er lagt ned store investeringer i infrastruktur i bakken. Så de er irreversible.
Så vi har gått gjennom alle arealer i og er det noen vi kan ta ut som dette gjort noe på? Veldig, veldig få. Så vi der. Så der får vi ikke gjort så mye med. Og så når det gjelder dette her med ettermarkedet, så jo det, det kan du si at da hadde det en fordel å ha litt større romslige tomter med reguleringsplaner som sier at du har lov til å bygge på, ikke sant? Mens utviklingen går jo motsatt vei for det ting. Så, men det klart, ettermarkedet blir jo stort uansett. Men etter meg så kommer en arve- og levehytter, for at øyet er litt særstilling når det gjelder hyttebygging. Vi har utrolig stor verdiskaping på den hyttebyggingen som skjer, og de har på en måte 10 hyttebygging til et annet nivå, vil jeg påstå, som fører til utrolig verdiskaping inn i Øyre kommune. Men det får du høre mer om etterpå. Takk skal du ha. Du skal også få med deg en liten bag og en kokebok. Lykke til. Takk skal du ha.